Innstramningene i innleie vil få store konsekvenser for mange bedrifter og tusenvis av arbeidstakere. Når regjeringen likevel kjører flat pedal og overkjører tilbakemeldingene fra næringslivet, det derfor viktig at man som minimum avklarer når reglene trer i kraft. I proposisjonen skriver departementet at endringsloven settes i kraft fra den tiden regjeringen bestemmer, og at det tar sikte på ikrafttredelse fra 2023. Men siden jeg sendte spørsmålet, så har regjeringspartiene og SV i komiteen sagt at de mener at ikrafttredelse bør være 1. april 2023. Så kan statsråden bekrefte at dette ikke en aprilsnarr? Og hva begrunnelsen for at akkurat den første påskehelgen et godt tidspunkt for ikrafttredelse av disse innstrammingene? Statsråd Marte Mjøs Persen. Vi vil skape varige endringer i norsk arbeidsliv, hvor faste og direkte ansettelser den klare hovedregelen, og hvor bruken av innleie begrenses. Og dette innebærer nødvendigvis at de bedriftene som bruker mye innleie i dag, må endre på hvordan de organiserer bemanningen sin. Dette en ønsket konsekvens. I utgangspunktet så ønsker vi en rask ikraftsetting av regelendringene. I vår lovproposisjon til Stortinget om innstramminger i innleiereglene gir vi uttrykk for at det tas sikte på ikrafttredelse fra 2023. Og som representanten Stokkebø sa i sitt innlegg, nå har Arbeids- og sosialkomiteen lagt frem sin innstilling. Den kom på mandag. Her signaliseres det at lovendringene bør settes i kraft fra 1. april 2023. Ikrafttredelsestidspunktet vil bli fastsatt i etterkant av Stortingets behandling på vanlig måte og i lys av Stortingets behandling av saken. Stokkebø. Vi nok mange som håpte at hele forslaget skulle være en aprilsnarr, siden det kom 1. april. Men det må vi konstatere at det ikke og at ikrafttredelsen nærmer seg med stormskritt. Og nå kontaktes vi av små og mellomstore bedrifter og ansatte som ber om råd, bekymret for hvilke konsekvenser forslaget vil ha for deres drift og fremtid. Regjeringen har skapt veldig mye usikkerhet i et allerede prøvd næringsliv, så jeg vil gi statsråden mulighet til å her skape klarhet. Hva statsråden råd til bemanningsselskapene og de ansatte nå, som nå opplever en svært stor usikkerhet? Og regjeringen og statsråden trygg på at alle de som nå vil miste jobben i bemanningsselskapene, umiddelbart vil få fast jobb et annet sted, og dermed unngå lediggang? Statsråd Persen. Det var kanskje flere spørsmål her, men for å ta dette med ikrafttredelse en gang til så i lovproposisjonen så sier vi at vi skal gi ikrafttredelse fra 2023, at det tar sikte på det, og at det skal gis overgangsregler. Og så har jeg registrert at komitéflertallet i innstillingen har merknader til både ikrafttredelse og overgangsregler. Og lovforslagene skal altså behandles av Stortinget denne måneden. Og ikrafttredelse og overgangsregler vil bli fastsatt i etterkant av Stortingets behandling på vanlig måte og i lys av Stortingets behandling av saken. Og som jeg også sa i innlegget mitt, så ønsker vi å skape endringer i norsk arbeidsliv, hvor faste direkte ansettelser skal være den klare hovedregelen, der vi ønsker at folk skal bli fast ansatt. Vi ser at mange bedrifter allerede har tilpasset seg at det kommer lovendringer på dette området, og ansatt stadig flere med faste ansettelser i sine bedrifter, noe som spesielt viktig for den enkelte arbeidstaker det gjelder. Stokkebø. Jeg registrerer at regjeringen vil skape varige endringer i norsk arbeidsliv, og jeg håper virkelig ikke at disse varige endringene blir flere midlertidige ansettelser, permitteringer og mer usikkerhet for bedrifter og folk. Jeg har lyst til å stille et spørsmål jeg fikk fra en liten håndverksbedrift. De vurderer nå å levere inn et anbud på et stort oppdrag for neste år, men det vil legge beslag på det meste av kapasiteten i deres bedrift. I utgangspunktet jo det et luksusproblem, fordi det sikrer arbeidsplassene for det neste året. Men når innleieforbudet kommer, blir risikoen høy, fordi denne bedriften vet av erfaring at det alltid dukker opp tilleggsarbeider på eksisterende kontrakter som bedriften ikke kan nekte å ta på seg. Så uten tilgang på tilleggsressurser i form av innleie så vil bedriften risikere bøter og dagmulkter, fordi de ikke har nok folk til å utføre disse tilleggsarbeidene. Så hvilke råd vil statsråden gi?
Skal bedriften sende anbud og sikre jobbene, men med risiko for ikke å ha nok arbeidskraft til å dekke tilleggsarbeider som måtte komme, eller bør de takke nei og gamble jobbene? Tiden er ute. Statsråd Persen. I tillegg til å øke grunnbemanningen gjennom faste ansettelser, så er det jo også mulig å ansette midlertidig direkte dersom vilkårene for dette er oppfylt. Og for øvrig så kan sesong- og oppdragsvariasjoner møtes gjennom øvrige fleksibilitetsmekanismer som lovverket åpner for. Ved siden av leie fra andre produksjonsbedrifter så omfatter dette for eksempel reglene for overtid, gjennomsnittsberegning av arbeidstiden, deltid, permittering, oppsigelse, oppdragskontrakter og entreprise. Forutsetningen er jo selvsagt at vilkårene er til stede. Og ved et slikt tiltak så vil vi likevel følge situasjonen nøye med tanke på økning i eventuelt ulovlige midlertidige ansettelser, entreprise, oppdragskontrakter med videre. Og økt grunnbemanning vil forhåpentligvis også øke grunnlaget og muligheten for leie mellom produksjonsbedrifter.